hjertelig velkommen tilbake. Vi er tilbake på Zoen, det ser du sikkert. Vi er tilbake på den træfarmen som jeg startet på i forrige video, i forrige episode. Så hvis du ikke har sjekket ut den, så må du ta oss og gjøre det. Jeg har tatt og fikset en del og gjort mer på den streamen jeg hadde på lørdagen som var nå. Og da ble jeg i alle fall ferdig med å sette ut alt det her om lysetrærne. Så er du veldig fornøyd med det. Jeg laget også litt mer vei. Litt mer vei bortover her også, som jeg tenker jeg skal ta og dekorere litt i dag. For jeg har en liten sånn dekoreringsidé og hele pakka til det. Må også ta og fjerne litt av det her også. Det må jeg også ta og gjøre på grunn av at jeg skal vi se her nå. Fordi oppe her så har jeg veldig, veldig mye plass til å gjøre absolutt hva enn jeg vil. Oppe her. Her kan jeg ta og lage Oakwood Farm, Asia Farm, jeg vet ikke, Søren kan hette. Men jeg kan lage all slags træfarm oppe her. Jeg har masse plass å gå på, og det synes jeg er kjempebra. Det synes jeg er kjempekult. Men i alle fall, jeg må dekorere den her så at det skjer litt sånn, så det blender seg liksom litt inn i. Så det blir litt sånn at den passer liksom inn til området her da. Det er jo sånn en træfarm, så derfor må jeg ha noe leaves og noen andre greier. Så da må jeg sikkert hjem og hente det. Så det er kontra som aldri vil. Altså, hver eneste gang så går jeg inn på controls her nå, trykker på swap items in hands, den står på F, jeg skal ha den til C. Hver eneste gang jeg legger opp på mørkret, så går den tilbake til F. Jeg skjønner ikke hvorfor den gjør det. Jeg har byttet hver eneste gang jeg starter opp Minecraft. Det er sikkert over 2, 3, 400 ganger. Men den vil ikke skifte over. Og det irriterer meg veldig masse. For jeg begynner å bli smålig lei av å stå og skifte til C hele tiden. Så ja. Det jeg skal gjøre nå. Jeg skal dra hjem. Jeg skal ha en cobblestone wall. Jeg skal ha en fence. Så skal jeg ha noen torches. Så skal jeg også ta og hente noen del leaves og noen grass. Og så tenker jeg som noen blomster, så da er vi egentlig på rulle, da kjører vi. Da er vi egentlig på veien, så det er veldig bra. Skal vi se da, hvor har vi egentlig, her har vi gress i hvert fall, det skal vi ha. String trenger ikke av meg, den kan jeg ta med, arrow trenger jeg, dirt trenger jeg. Skal vi se her nå, er det noen mer ting jeg trenger? Kanskje bone meal, det har vært fint, vet du, jeg tar med bone meal her, bare for liksom ha det med. Det kan jeg ta med. Skal vi se her nå, er det noe å ha med kobbelsomål akkurat her? 44 stykker, det fungerer. Noe mer kull. Ja, masse gull har jeg. Det vet jeg at det er. Jeg vet at det er masse gull. Sånn. Der kan vi ikke en stack på det. Det tror jeg skal gå veldig bra. Her har jeg ikke så veldig masse. Nei, det har jeg ikke. Fences da. Det er jeg litt mer spent på. Det har jeg. Ok, spruce fence. Vet du, jeg skal ta med spruce fence. Skal jeg ta og sør. Jeg synes det hørtes litt sånn. Jeg synes det hørtes litt mer sånn spennende ut å bruke spruce fence. For det er noe jeg ikke har brukt før. Og så skal jeg ta med en grass, litt mer rosebush. Trenger vel også å ha med poppy. Det blir veldig mye rødt her altså. Det blir det, men jeg har jo ikke andre blomster, vet du. Jo, her har jeg liljek. Azure bliet, syke bliet. Ok, der, da har jeg i alle fall mer. Supert, da kan jeg ta og gå tilbake. Så der jeg må. Skal vi se her nå, er det nok? Ja, det er sikkert nok. Jeg har masse jeg skal ta med. Ja, det er nok, jeg vet det, men jeg tar bare og lager meg med, bare for sikkerhetens skyld. Jeg er fullt klar over at det her er nok, men jeg tar bare med, bare for å være 100% sikker på at jeg har nok. Så går jeg bare over her, jeg tar en liten snarvi. Jeg har chatt, bare hopper rett ned her. Kanskje han skal ta og lage en liten sånn dropdown her, og så er flere muligheter på å komme ned. Det kan bli ganske ok, ja. Dalen her kan brukes til veldig mye ting, altså veldig mye kjekt og veldig mye kreativt og veldig mye spontant. Så det er i alle fall veldig positivt. Det er veldig bra. Nå glemte jeg selvfølgelig å ta med mat da, men jeg tror ikke det skal bli en så veldig stor utfordring. Skal vi se her nå, vet du, jeg tror jeg begynner med bone meal egentlig. Tror jeg, for da skal jeg i alle fall ha en cobblestone wall her, med en fence opp her og en torch, så det her kommer til å bli da min lyskilde. På det her. Så det kommer til å bli litt bortover her nå. Jeg kommer til å ha en del bone meal. Nå glemte jeg selvfølgelig leaves. Det var egentlig det jeg skulle hjem og hente sånn egentlig. Så det var veldig dumt. Det var ikke så veldig, veldig bra. Det var ikke så veldig kult. For det var egentlig hele grunnen på hvorfor jeg dro hjem. Og selvfølgelig skulle jeg ha med meg her da. Selvfølgelig. Det var jo også selvfølgelig grunnen. Men det var ikke så veldig kult at jeg glemte det. Så nå må jeg egentlig bare stikke tilbake hjem og hente.
Det som jeg ikke har tenkt over, det er at når jeg virkelig trenger mat, så har jeg jo den Q-formen her. For jeg kan jo bare ta klipp på knappen her. Kan jeg ta klipp på knappen her nå, sånn, så jeg får det på å ta Q-en her. Så sånn, her vet jeg ikke om den funker, eller? For i alle fall nå, de dør jo, og her kommer det mat. Det er hoppers som går under og ned her, som kommer ned til den her, og her vil jeg få mat. Så her ser dere, her kommer det mat. Så det er kjempebra. Så da tenkte jeg egentlig ikke å... Altså, jeg har jo veldig mye fisk fra fiskefarmen nå. Det har jeg. Jeg har kjempemasse. Men har også veldig mye stik. Så det er veldig, veldig bra. Men jeg er litt bekymret for den farmen her, altså. For at den ikke... Dø! De går jo ut derifra. Fredrik! Tuller du? De går jo ut derifra. Det er ikke rart at det ikke er kua her. Når at de går ut, vet du. De går jo gå ut her. Her ser du ikke Fredrik, vet du. Det glemmer Fredrik, så at det bare livs der. Bare bryter meg så veldig mye på hva som er der. Bare så lenge jeg kan, bare så lenge de ikke kommer seg ut. For det der var tåpelig, det der var ganske tett. Det der var ikke så veldig kult, altså. Nå er det natto, altså et eide CH er jeg innpå. Så jeg vet ikke om han, eller hun, orker og at jeg kjenner nesten ingen i spillkontoret. Så jeg vet ikke hvem det der er, ja. Om det er... Nei, jeg vet ikke. Men uansett, vi har ikke muligheten til å sove nå. Hvis jeg, hun eller han, med mindre, ikke spør om vi skal sove, for da må vi bare stikke tilbake. Da må vi bare skrive at vi skal stikke tilbake til plassen der vi bor og legger oss. Men da har jeg i hvert fall fått tak i livs, som jeg bare skal ta og plassere ut, sånn litt sånn tilfeldig her og der. Bare for å få en litt mer sånn dybde i alt det her. Så du kan ikke, vet du, jeg må ha den her annerledes. Nå er det sånn det kommer zombier, nå er det sånn skelettens. Stå stille. Stå stille så jeg får ta dere ut. Kom igjen da, kom igjen da. Skal vi se, der er du også, ja, alle kompis. Du også er med på, du også er så sent ut. Tror du skulle hjemme? Ok, sånn, der, vi fortsetter. Skal vi se her nå, nå må vi, vet du hva, vi trenger jo alt det der, vet du. Men, ok, vi kan gjøre i hvert fall sånn her da. Det var det jeg sa, hvor kom han creeperen herfra, hvor kom han creeperen herfra? Det var akkurat det jeg sa, hvor kom han herfra? Luring altså, luring. Hvor kom den creeperen herfra? Det der er så irriterende, der er så irriterende. I ene sekunde så er det ingen creepers her, og i ene sekunde så er det stappfullt. Åh, det der er så skremmende. Det der er så skummelt. Skal vi se, nå må jeg bare hjelpe å gå rundt og rundt, så ikke jeg risikerer å bli tatt ut der. Så jeg ikke risikerer å dør. For det blir ikke jeg så veldig happy for, ass. Det er ikke jeg så super happy for. Sånn, der. Plasser ut bare noen livs her og der, så jeg blir fornøyd selv. Så tar jeg noen her, og så tar jeg noen på der. Så da er vi på rullet. Da kjører jeg ved. Så tar du bonemel. Tar du bonemel og plasser den litt utover her. Så det funket jo egentlig ganske fint med bommel da, det gjorde det, plutselig at jeg får blomster også. Selvfølgelig så... var ikke akkurat de her blomsterne jeg ønsket på, så jeg må jo sette ut de andre blomsterne også. Men det ble ganske koselig, synes jeg. Den står kanskje litt for nærmere den, så hvis jeg plasserer den i stedet for her, så den ikke står alt for langt unna. Der, og så her kan jeg sette opp en. Sette opp en her også. Sånn. Skal vi se her nå. Sett den opp der. Opp dit. Se her da. Det ble jo ganske koselig. Jeg synes det her ble ganske fint da. Jeg synes det her ble faktisk ganske fint. Det ble ikke så ille altså. Det ble ikke da. Jeg trodde det skulle bli ille heller. Men jeg hadde ikke forventet at det skulle bli så fint. Så absolutt ikke. Jeg må jo selvfølgelig fortsette på veien her også. Det må jeg gjøre. Skal vi se her nå, hvordan skal jeg fortsette på det her da? Trenger ikke øks akkurat, trenger ikke jeg. Det er det spade jeg trenger, men den er så... Her 161, det er, ok, det er litt mye ennå. Det er en del ennå. Så det er litt sånn super nødvendig, super rast å få fikse den der. Akkurat, det var jo så absolutt gøy. Se her da, kjem det en ny creeper også. Kjem det en ny creeper. Du kan ha den vekk, ha det bra. Jeg liker ikke, gå vekk. Fjern deg fra Minecraft. Trenger sette en hero blend i stedet for. Den herobaren, vil heller bli irritert av oss. Du, kompis, Enderman, hør her nå. Saken er det, det er at jeg har ikke noe bra armor. Jeg har veldig dårlig armor, så du skal få lov til å, du kan drepe meg veldig lagt, kjapt. Hvis du, skal vi se, du er så flint å teleporte, vet du. Åh, supert, tok jeg han. Supert, enderpøls, olé.
Lutting 3. Nå er jeg spent på sjekket for altså. 3 stykker. Ja, det var ikke så veldig mange da. Det var ikke så veldig mye å bli hypet på over egentlig. Men bedre enn ingenting. Men yes, vet du, jeg har laget en liten vei her nå. Jeg må ta og sette opp med cobblestone her også. Skal se, jeg skal ta og springe bort til siste der. Men først så skal jeg ta og lyse opp den farmen her. For det er en ting trenger. En ting som trær trenger veldig masse av i Minecraft, det er lys. Det er lys som er liksom hovedskillen for at ting skal vekse i Minecraft. Samme med gress også. Har du ikke lys, så vekst ikke. Så her er enda en creeper, enda borti der også. Forferdelige skapninger, altså ingen som liker dem. Overhovedet ingen som liker dem. Men er de med her? Ja, det er de selvfølgelig. Sånn. Der og der og der og der og der. Oi, shit. Der, der og der. Det begynner å bli ganske fint, altså. Det jeg lager nå synes jeg er egentlig ganske imponert over. Jeg er veldig imponert over det også. Så jeg gleder meg veldig masse til jeg absolutt alt på solen. Ikke er ferdig nødvendigvis, men til jeg har begynt å bli ferdig med en del ting. For en ting som jeg er veldig flink på, en ting som jeg er veldig ekspert på, det er å starte på et prosjekt, men å ikke fullføre det. Samme hus også. Jeg var jo ikke ferdig med det første huset, så jeg måtte jo rie det, for jeg ble jo egentlig ikke fornøyd med det. For jeg ønsker bare å, det er sånn der da, nå forlata hun eller han serveren. Så da kan vi søve. Det samme var jo på det første huset. Det var jo veldig inspirert av Gryan. Forresten for dem som ikke vet det, Gryan er personen som fikk meg til å starte med bygging i Minecraft. Husker jeg helt nøyaktig eksakt hvor lenge siden det var, men det er sikkert noen 2 eller 3 år siden. Så spilte jeg på, eller så sa jeg veldig ut på Crafted Movie. Det var veldig stor inspirasjon. Altså, en ting jeg skulle begynne på YouTube, på norsk YouTube, som jeg ikke har skjedd, det var Minecraft Cinematics. Det var å lage kortfilmer, så som for eksempel hvis dere har skjedd juleklemmeren til Storm Lars, sånne vi da tenkte jeg lage akkurat sånn som Crafted Movie gjør. Bare på norsk, for jeg har skjedd ingen i Norge som gjorde det, og jeg vet ikke om det er noen som gjør det heller. Så jeg har veldig lyst til å prøve å bare starte på et prosjekt, bare for å lage noen kortfilmer, bare kun for å ha det artig, ikke nødvendigvis for å bli noe stor. Men YouTube er en plass som jeg ønsker å ha det moro på, og det hadde jeg virkelig når jeg laget kortfilmer på den utrolige dårlige PC-en jeg hadde når jeg var yngre. Jeg laget noen kortfilmer hvor renderingen var sikkert på det laveste, skal vi se, på det laveste her, og det var sånn liksom, og alt av settings, det var på fast, det var på off, brighten var sånn der, og det var liksom, det var sånn, det var ille hvor stygt det var. Det var, og det lagget, og det var helt forferdelig, og jeg klarte ikke. Altså nå skjønner jeg at nå er jeg bare hacked etter å få den beste grafikken på absolutt alle spillet. Spiller noen rolle om jeg spiller bra, men jeg er veldig hektet på bra kvalitet. Sånn, skal jeg bare ta og plaster det her inn. Jeg hadde vel ikke noen gravel, nei det hadde ikke jeg, så det tok ikke jeg med. Ok, sånn, der. Ta bare plaster ut der, der og der. Nå ble det ikke her så veldig, veldig fint akkurat, men ja, det fungerer, altså jeg klarer ikke. Jeg kan bare gjøre sånn her, og så Det fungerer, altså absolutt. Ta bare og sette sånn her. Ja. Men det fungerer kjempebra. Det ble faktisk ganske fint også. Kanskje cobblestone blir litt finere med det her, men det er smak og behag. Jeg likte i alle fall sånn her. Jura, tror jeg i alle fall. Jeg tror kanskje cobblestone er mye bedre til det her. Ja, så garantert cobblestone er mye bedre. Jeg tar og gjør det her en annen gang. Nå er PDT, men i alle fall det ble ganske fint. Jeg likte det veldig, veldig godt. Synes det ble veldig, veldig fint. Så da, vet du, da må jeg si tusen takk for å stoppe episoden her. Jeg håper virkelig at du likte den. Det ble veldig, veldig kult om du kunne vise støtte. Med å legge en tommel opp. Ta gjerne også kommenter. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen. Det har betydd veldig masse for meg. Så får du ha en riktig fin dag videre. Ta og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Ting, linkene eller brukernavnet og sånn ser du på skjermen akkurat nå. Du finner det også i beskrivelsen. Så snakkes vi bare om en ny video. Ok? Ha det bra.